Reisepodden. Ja, Christer Reppeskår Reima Hansen. Her står vi da. Du har klart noe litt spesielt. Har du gjort det her før? Nei, aldri døpt en båt, så det blir spennende. Hva syns du om det? Nei, det var litt artig påfunn, og så litt kult at dere fulgte det opp. Men jeg regner med kanskje ble neste sommer da, når det endte og gikk her. Men. Og, husker du hvordan dette her kom i stand? Jeg husker det veldig godt, men jeg lurer på om du husker det. Jeg hørte noen rykter om at det var et veddemål innad i den SF-podden deres, som at hvis jeg ble årets spiller, så skulle Ken døpe båten sin Reima, da, som er så fine kallenavnet jeg har fått av noen. Hvordan har du fått det kallenavnet? Nei, det var Lars Grorud som ga meg når vi spilte kort på treningsleir i Tyrkia, uten at det egentlig er noen god historie bak det. Det er litt sånn merkelig, men han bare plutselig ble det Reima. Så. Det sitter ikke helt, men det er en del som bruker det. Ja, vi på den bruker jo konsekvent, og i hvert fall nå. Ja, nå er jeg spent, nå gleder vi til å se døpinga, rett og slett. Har du forberedt noen tale? Nei, ikke forberedt noen tale. Dette var litt sånn bakholdsangrep, så jeg visste ikke at jeg skulle dette, så vi får ta det på sparket. Nå døper jeg her ved denne båten, Reima. Måtte den bringe hell og lykke til alle passasjerer. Skål!